Igland har utviklet snøfresere som er spesialisert på håndtering av enorme mengder med snø. Med stor kapasitet takler snøfreseren både tørr, lett og kram snø på en overlegen måte. Den sløger greit unna og kaster greit. Den er smidig og grei når den skal snø og fange plasser. Det er en kvalitetsfres. Ja, jeg driver egen firma og RFR Gordo. Kommunal og privat prøyding. Bruker Iglandfres. Jeg har sett det kommer en ny modell nå, så den så veldig fresen ut. Ja, jeg er veldig godt fornøyd med fresen, og den kan anbefales videre. Få jobben gjort med Igland. Det er ingen vei utenom.